Grete, Spetin, Tiril og Randi. De er miljøbevisste, målet å få tak i mat fra havet. De har dermed to valg. Plan A er å fange maten selv. De blir fort stoppet når de prøver fiskelykken i byen. Mens de sitter og depper på en benk, får den fantastiske, morsomste, peneste, nydeligste, awesomeste, beste Randi en sykt god idé. Fisken finnes jo ikke i byen. Derfor drar de til villmarken. Vi går for plan B. Det trenger ikke være komplisert å lage bærekraftig og sunn mat.